det er Chris Holsten her, og vi gleder oss sinnssykt mye til turnéstart. Turnéstart, en til. Preproden har gått jättebra. Det er details, det er nye låter nå, vet du. Nytt album. Fy faen, det er kaldt. Nå er jeg klar til å spille gitar, jeg må. Åh, må kjøre, eller? 11-2-2. Ja. Ja, ja, ja. Back in. Vi gleder oss. Dritgøy. Dag 1. Vi gjør det samme igjen i morgen. Skål! Prøver igjen, da. Dag 2. Om det var alt vi fikk, hva kunne jeg gjøre? Hallo. Hei, hei. Lykke til, folkens. Kose oss. Fra meg i morgen lever jeg, for i dag så bare står jeg til slå. Alright, baby. The show. The cool. Aarhus. Train. Spå røde pølser igjen, ja, altså. Det er digg. Aarhus. Det blir show. Livet. Hoo! Show, baby. Show, show. Danmark. Det er too tidlig. Meget tidlig. Vi har det danske flagget opp. For tett på, eller? Det var med kanskje en sånn zoom out. Den, vet du. Hvis man kunne gjøre det. Knust, rett og slett, i rettesatt. Bullseye! Du, den satt faktisk, da. Show før jul og en liten slags turnéavslutning her i Trondheim. Vi har koset oss skikkelig med dere i høst. Det har vært helt rått og deilig å se dere synge med på ny musikk, nytt album, nye låter, og vi gleder oss skikkelig nå til Spektrum 20. Nå. Dønn avhengig. Ah. My kind of ecstasy, altså.